Hva da? Skal du hilse på katten? Skal du gå til katten? Skal du hilse på katten? Ja, det har du ikke noe lyst til. Jeg er redd for nesa di, vet du. Kom rolig. Kom rolig. Kom rolig. Ligge. Sånn, ja. Så der er pusen. Ja, der er pusen. Høyre. Der du. Men du ser pulsen er litt redd der. Gå tilbake du. Gå tilbake du. Ja, kom ligge der. Ja, du er flink. Hun spiser skjea, og så ser det ut som en ordentlig finne. Så du driver og forklarer hvordan han skal gjøre det hjemme selv? Hysj! Ja. Bare slutt med tullet! Skal ikke ha noe du skal lære deg som du må gå og passe på all? Det er ikke all som har fått tillatelse, vet du. Dette er folkeopplysning. Ja. Bra på gang! Nei, de er ikke bra, de ungene. De er ikke bra. Ingen kustus på noen sånn. Det er ikke han som lærte noe, så han skal...